I trekant ABC er CA lik CB lik 4 cm. Og vi har oppgitt at vinkel B er 45 grader. Og spørsmålet i oppgave A er hvor lang er AB? Og på tegningen ser det ut som vi har veldig få opplysninger, men i virkeligheten så har vi mer. For vi vet at CA er lik CB, så den siden her er også 4 cm. I tillegg har vi oppgitt at vinkel B er 45 grader. Og siden det her er en likebeint trekant, så vet vi at to av vinklene er like store. Det vil da si at to av disse tre vinklene, A, B og C, er like store. Og vi ser her at dette må være vinkel A. Det betyr at vinkel A også er 45 grader. Og dette er noe vi måtte ha sett. Vi kunne også visst det, fordi de to vinklene som er like store, er de som kommer fra beina, som er like lange. Så hvis det var BC og AB som var like lange, så ville det sagt at vinkel C og vinkel A var like store. Men siden det er CA og BC, så er det vinkel A og vinkel B som er like store. Og da kan vi finne ut vinkel C. Vi vet at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Tar vi da og trekker de fra 45 grader for vinkel A og 45 grader for vinkel B, så er det som står igjen da vinkel C. Og 45 pluss 45 er 90, så her står det 180 minus 90, og det er da 90. Så vi har at vinkel C er 90 grader. Det vil da si at vi har en rett vinkel. Og siden vi har en rett vinkel, så kan vi bruke Pythagoras. Og det er jo lengden AB vi skal finne, og det er jo hypotenusen i trekanten. Og Pythagoras sier at hypotenusen, som i tilfellet her, AB opphøyd i median, er lik den ene kateten, AC opphøyd i median, pluss den andre kateten, CB opphøyd i median. Så kan vi putte inn verdier for AC og CB. Da har vi at AB i annen er lik 4 i annen, pluss CB som også er 4 i annen. Da har vi at AB opphøyd i annen er lik 4 i annen, og det er 16. Så det blir 16 pluss 16 som er 32. Så da får vi 32 her. Da tar vi kvadratroten på begge sider. Da får vi at AB er lik pluss minus, men vi dropper minusen siden jeg snakker om en lengde, kvadratroten av 32. Og tar vi det på kalkulatoren, så får vi at AB er tilnærmet 5,7. Det vil da si at lengden AB er 5,7 cm. Så kan vi skrive på det her. 5,7 cm. Og det var svaret på oppgave A. I oppgave B så er spørsmålet, hva er arealet av trekanten? Og vi vet at arealet til en trekant, A, er lik grunnflate gange høyde. Og her skal grunnflaten og høyden stå vinkelrett på hverandre. Det skal deles på 2. G gange H delt på 2. Og hva er det vi kan bruke som grunnflate her? Vi kunne brukt AB som grunnflate. Det er jo det som det ser ut som nå er grunnflata. Og da måtte vi brukt den lengden her som høyden, siden den står vinkelrett på grunnflata. Men det betyr da at vi måtte regne ut denne her, og det gir ekstra regning, og vi har allerede to sider som står vinkelrett på hverandre, da er de mye enklere å bruke. Siden her, hvis vi kaller at for eksempel AC er grunnflata, så er høyden CB, og de står vinkelrett på hverandre. Derfor kan vi si at grunnflata er AC gange med CB og dele det på 2. Da får vi 4 gange 4 delt på 2. Og 4 gange 4 er 16, og 16 delt på 2 er 8.
Så vi får da at A er 8. Og det her snakker om centimeter, det vil da si at arealet er 8 kvadratcentimeter. Det vil da si at arealet av trekanten er 8 kvadratcentimeter.